Dette nettkurset er bygget opp litt på samme måten som en bok. Men i stedet for kapitler og underkapitler, er det moduler som igjen er inndelt i den enkelte tingen du skal lære om. Horisontalt kan du bla gjennom alle sidene i kurset. I modul 1 ser du at det er flere ting og flere sider. Holder du markøren over en side i horisontalmenyen, kan du se hva som venter. Siden er bygget opp av tekst, bilder, korte videopresentasjoner, refleksjonsoppgaver og flervalgsspørsmål. Hver ting er delt inn på samme måte med en kort innledning, en oppdagdel, en utforsk og diskuter del og en test deg selv del. Videoene kan du forresten skumlese ved å øke hastigheten eller senke den dersom du trenger en god latter. Hvor mye innhold hver modul inneholder varierer relativt mye. E-læringskurset vil bli jevnlig oppdatert og videreutviklet. Dersom du har noen gode innspill, vil vi veldig gjerne vite om det. Alle som har vært med på å skape denne ressursen, håper at den kan hjelpe dere til å lære mer om de viktigste offentlige digitale tjenestene og hvordan veilede i disse.